Dale. Hvordan kan de stille innhold I boka? Det 4 bidragsytere, 10 artikler. Der kurator for utstillingen står for 7 artikler, og så har vi 2 eksterne bidragsytere. Inge Gudmundsson fra Stavanger Kunstmuseum, som skriver om skyvariasjoner, skystudiene. Og så det Tonje Haugland Sørensen fra Universitetet I Bergen, som skriver om dal og det historiske landskapet. Og undertegnede som skriver om måneskinnsbildene. Så det masse fine foto, og en kjempegod designer, en modest Rune Dørli, som veldig glad for å kunne samarbeide med på denne. Så kjempefløyd. Så bra. Hva vil boka koste? Den koster lanseringsprisen 299.